Hei! Visste du at du kan eksportere referanser rett fra Google Scholar og inn til EndNote-biblioteket ditt? Det er egentlig ganske enkelt. Først så går du opp i søkefeltet, skriver inn det du vil ha. For eksempel den. Og da ser du at det er et lite sånn siteringstegn akkurat her sånn. Hvis du klikker på den, så får du opp hvordan det ville se ut i for eksempel MLA, APA eller ISO-standard 690. Men under her så kan du eksportere referansen din for eksempel til BibTeX, EndNote, RefMan eller RefWorks. Jeg bruker EndNote, så da klikker jeg på EndNote. Og da laster den ned en fil til meg, som jeg deretter klikker på, og så importeres den i EndNote-biblioteket mitt. Så, har du flere spørsmål om EndNote? Ta kontakt med ditt nærmeste fagbibliotek.